En manns hjem han slått, og han konge i sitt eget slott. Dere, undersåtter! Få virusfylte, skitne, mindreverdige undersåtter! Underhold meg! Du der, skald! Spå fremtiden min! Deres angstfylte, xenofobiske schizofrenhet, la meg sjekke hva... La meg sjekke hva det står i horoskopet deres. Det er vær, ikke sant? Netflix og hjemmekos for den neste uken. Steinbukk! Jeg er Steinbukk! Skald! Les Steinbukken! Åja, det er det Stabukk, eller stemmer det Stabukk? La meg se. Netflix og hjemmekos for den neste uken. Ja, det minner meg egentlig litt om det som skjedde forrige uke også, tenker man. Du der, angstfylte, fremtidsrettede hoffsrevisor. Hvordan ser egentlig økonomien til kongen din ut? Prognosen er ikke så verst, min herre. Altså, når det kommer noen krisepakker og permitteringspenger kommer i boksversjon, så ser det ikke verre ut enn at du kommer til å være i akkurat samme situasjon og være like blakk som du har vært de siste 10 årene. Ja, hvordan er det bra da? Forskjellen mellom nå da er at nå er resten av landet i samme situasjon som deg. Så du kan si at du gjennom denne krisen har klart å stege fra være det på fattigdomsgrensen til å komme til en slags nedre middelklasse. Jaha, visste jeg ikke. Om jeg bare brukte nok penger på billig alkohol, billige damer og dårlig kredittkjøp, så ordnet det seg til slutt. Underståtter, deres konge er genial. Gid, nei, du tar den helt av igjen. Er du ikke lei av å gå rundt i selvforakt og trykke denne åpenbart falske positiviteten eller hodet på innbilte versjoner av deg selv? Ja, det lurer jeg også litt på. Hva som driver deg videre? Kjære undersåtter, har dere ikke forstått noen som helst ting? Ved å sitte hjemme og gjøre ingenting, så redder jeg verden. Jeg kan sove så lenge jeg vil. Jeg kan spise hva jeg vil. Jeg kan sutte til hvem jeg vil, og hva som helst. Og alle takker meg for det. Men det finnes faktisk et ord for dette. Skal jeg si det, lakei Sondre? Fortell dem deres schizofrenhet. For jeg sitter hjemme karantene veldig eksemplarisk. Selv om lyden av et ølvirus kan virke helt barbarisk. Klarer du å sitte inne, blir du legendarisk. Sitter hjemme karantene veldig eksemplarisk. Jeg selv var lite eksemplarisk da jeg vokste opp. Virus sprutet ut av kjeften min, og jeg tørket aldri opp. Men så en dag så lærte jeg et ord som ga meg fred. Det beste ordet du har hørt, jeg bare skriv det ned. Sitter hjemme karantene veldig eksemplarisk. Selv om lyden av et ølvirus kan virke helt barbarisk. Klarer du å sitte inne, blir du legendarisk. Sitter hjemme karantene veldig eksemplarisk. Han reiste verden over, og for hvert et steg han tok, så sa han ordet høyt, og alle trodde han var klok. En mektig overlege som var verdensmann i sped. Han hørte ordet en gang før han ba meg bikke ned. Sitter hjemme karantene veldig eksemplarisk. Selv om lyden av et ølvirus kan virke helt barbarisk. Klarer du å sitte inne, blir du legendarisk. Sitter hjemme karantene veldig eksemplarisk. Du vet at du kan gjøre dette baklengs. Da blir det bare gå ut og drikke med venner for å bli smittebar for gøy. Men det er jo da litt langt, synes du ikke det? Helt ubetvilelig. Så når viruset har bitt deg bak og du blir ganske stum, da tolker dette ordet hva du føler i en sum. Men vær forsiktig, for det kan forandre på ditt liv. Et eksempel? Ja? Jeg sa det en gang til damen når jeg ble med meg hjem, og når jeg brukte opp all dopapiret mitt. Au! Men det var veldig verdt det, altså. For det sitter hjemme karantene veldig eksemplarisk. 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 Kong Sondre, jeg står under misteltein. Her er det 2 ting. For det første så er det helt feil serie, og for det andre så er det feil årstid. Vakter, vakter! Vakter, se å få dette schizofrene utyske vekk fra mitt åsyn.
Og da gi deg da, vi klarer vel å få til noe spesielt i kveld, vi. En liten menage à mi. Ja, vi kan kanskje ordne en liten deal der. Vakter, bare glem det.